Ja, jeg tror vi kan kutte litt inn på tiden også i dag. Er det noen som skal reise langt her? Nei, ingen. Ingen som skal reise langt? Molde. Molde, ja, nei, det er så nært. Molde er så nært. Det er ingen utfordring. Jeg tenkte på han i Tenerife, men han er ikke her. Han har reist, ja. Som dere ser, så står her Industri Energi. Jeg har en god bekjent. Vi var og gjorde noen innspill for Arbeidstilsynet at man må strukturere forskriftsverket på en helt annen måte. Og det gjorde de. Og han har da satt opp dette på et enkelt, ganske enkelt system. Og hvis dere nå går inn på arbeidstilsynet.no og leter dere fram til forskriftsverket, så vil dere finne den systematikken. Men det er grunnen til at jeg har fått hans godkjennelse til å bruke foilene. For vi hadde dette på en HMS-konferanse i Kristiansund for 2 år siden, eller for i fjor da. Og da var selve omleggingen av forskriftsverket kommet. Så meningen med... Ok, da må jeg legge den inn på der da. Skulle ikke noe av dette gå for seg selv? Jeg var der du var. Han var der du var? Der, ja. Og så skal jeg kunne trykke bare... Ja, så. Det er altså opprydning, resultatet av opprydningen i arbeidsmiljøforskriftene som var helt ubegripelige. Vi tar for oss litt om hvilke forskrifter som inngår. Forskrifter som regulerer HMS på arbeidsplassen, det er jo det som dette gjelder. Forskrifter der arbeidsgiver er pliktsubjekt, vi snakket litt om det, primær pliktsubjekt. Forskrifter som er holdt utenfor, felles forskrifter med andre myndigheter, forskrifter som setter produktkrav og retter seg mot produsent-leverandør, det falles utenfor i dag, forskrifter som regulerer arbeidstid og kontraktsforhold, det faller utenfor, og så er det en rekke forskrifter som i denne prosessen da blir å anses som foreldet. Arbeid i tanker, for eksempel. Arbeid på tank for at det er knyttet til nøytralgass i tankene. Hvilekøyer. Dere ser, og traktorer. Forskrifter som er foreldet, er de rettslig ugyldige, eller? Ja. De er det? Ja. Og hvis du kommer til en lov, det er egentlig litt pussy at de bruker uttrykket foreldet. De er ikke lenger, her så betyr det, er ikke lenger i kraft. Satt ut av kraft, da. Det er det. Når vi sier at noe er foreldet, så er det ikke lov eller forskriften som er foreldet, men der ansvaret, for eksempel et straffansvar, er foreldet. Det er jo det systemet vi har i straffeloven. Så det er litt pussy uttrykk. Men her er det ment at det ikke lenger er gjeldende. De er satt ut av kraft. Så når man gir en ny forskrift, så vil det som regel være på et område hvor det gjelder en tidligere forskrift. Men den oppdateres, og så gir man en ny forskrift. Og da må man huske på, i siste bestemmelse som regel, å sette et forskrift av sånn og sånn og oppheves. Så vi er jo i den situasjonen nå, at jeg nevnte Faremo-forskriften om ny redningstjeneste. Den ville blitt som kongelig resolusjon. Men der glemte de å ta inn bestemmelsen. Så nå har vi altså en kongelig resolusjon fra 1980 som regulerer redningstjenesten. Til tross for at regjeringens meningen å gi en ny forskrift. Nå blir den ikke satt i kraft. Men ok. Så er det sentrale forskrifter som ikke inngår i arbeidsmiljøforskriftene. Det er internkontrollforskriften. Den skal vi ta litt for oss nå. Dette er en fellesforskrift med flere myndigheter. Og den vil gjelde fortsatt, og vil noen grad være overlappende i forhold til kravene om risikovurdering. Så det er internforskriften, det skal jeg si litt om. Byggherreforskriften, det er en egen forskrift som vi ikke omtaler.
Og dette med maskiner, konstruksjoner, utforming, produksjon av personlig verneutstyr. De prosessene der har egne forskrifter å falle utenfor. Her ser vi de nye arbeidsmiljøforskriftene, bestemmelsene 47 tidlige forskrifter er videreført og fordelt på 6 nye forskrifter. Man har systematisert dette på en engle. For at HMS, verneombud, bedriftshelsetjenesten og i bedriftsledelsen skal ha det enklere å finne fram i dette voldsomme virvaret. En voldsom produksjon. Så har man kuttet ned, forenklet. Og dette har vært vakt en så begeistring i øvrige deler i statsforvaltningen, at for eksempel nå har vi akkurat den samme ideen som man prøver å gjennomføre i fiskerisektoren. Fiskerisektoren har altså et vell av forskrifter, og vi sliter på enkelte områder med at forskriftsjungelen er så omfattende at den er kostnadskrevende for forvaltningen, og ikke minst i forhold til borgerne, for de vet ikke hva som er rett og hva som er galt. Og det er altså risiko for at det går ut over rettssikkerheten. Så det er noen problemer knyttet til dette ved en overproduksjon av regler i samfunnet. I et utgangspunkt til godt ønske om å påvirke adferd, som jeg sa. Det er nesten ingenting som er så enkelt i departement som gir en ny regel. Men man må tenke igjennom, ha denne muligheten for å bli fulgt opp og påvirke adferd. Mitt råd er, hvis den ikke ser det som realistisk mulighet, ikke gi regel. Så vi har hatt en overproduksjon av regler, etter min mening. Det er organisert slik. Vi har om organisering, ledelse og medvirkning. Vi var litt inne om hovedprinsippet. Vi har en arbeidsplassforskrift. Hvordan det skal se ut på arbeidsplassen. Vi har en forskrift som konsentrerer seg om hvordan arbeidet skal utføres. Vi har en forslag og forskrift om tiltaks- og grenseverdier. Og vi har noe som heter produsentforskriften, de som driver med ren produksjon. Forskrift om administrative ordninger. Her er systemet. Det viktigste for dere, eller de som driver med HMS i arbeidslivet, det viktigste er nå konsentrert ned til dette. Arbeidsmiljøloven, som vi har gått igjennom, er på det helt overordnet generelle plan, uten å vise for mye til bestemmelser. Og så er det internkontrollforskriften, som skal sikre 3 elementer. Det var det jeg sa i sted, dette med tre elementer. Det er altså systematisk, et systematisk HMS-arbeid som skal kunne dokumenteres. Det er det viktigste. Hvordan dette, plikten til å ha et HMS-arbeid, og det skal altså systematisk arbeide for et dynamisk HMS-arbeid, og det skal kunne dokumenteres. Så selve arbeidsmiljøforskriftene som går inn i kravene for hvordan det skal være på en arbeidsplass. Alt det andre her, hvis ikke du jobber i spesielle miljøer, kan du mer eller mindre se bort fra, for det er jeg ikke. Men dette er også hovedelementene. Tanken bak den nye vinklingen på arbeidsmiljøloven i 2005, det var at alle som er knyttet til virksomheten skal ha virksomhetens beste i tankene. Det er virksomheten som sådan som skal stå i sentrum. Det er ikke bare meg som arbeidstaker eller meg som leder som skal stå i sentrum. Men hvis man flytter fokus til at det er virksomheten som sådan, så inkluderer det også meg og min nabo og lederen. Altså man skal ha et felles perspektiv på sin tilnærming. Det er liksom det man prøver å få til. Man går bort
fra fokus, hovedfokus på enkelte arbeidsoperasjoner med tematiske forskrifter til forskrifter som skal være et arbeidsredskap for virksomheten med tanke på det helhetlige og systematiske arbeidsmiljøet i virksomheten. Så det, man går i mer generell retning på forskriftsverket. Arbeidsmiljøforskriftene skal gjøre det enklere for arbeidstaker å sette seg inn i regelverket, fordi det var blitt så volumjøst og det var blitt veldig komplisert. Mye enklere systematikk. Og dette er en klar forutsetning for at regelverket har muligheten for å virke. Da går vi tilbake til mitt postulat. En regel som ikke har muligheten for å virke, kutt den ut. Det er forferdelig viktig at vi er bevisste på det. Gir vi et styringssignal, så skal vi satse på instrumentbruk som gjør det realistisk at vi får et resultat. Og hvis ikke vi får resultatet, så er det å kaste penger ut av vinduet og bruke ressurser på det instrumentet. Fire forskrifter setter krav til helse, miljø og sikkerhet, HMS i virksomheten. Det er forskrift om organisering, ledelse og medvirkning. Dette er viktig i særdeleshet for verneombudet og for AMU. Og ledelsen, naturligvis. Den må, det er egen forskrift om det. Så har vi arbeidsplassforskriften. Det er, da går vi inn og ser på og stiller krav til lys, luft og hvordan arbeidsplassen fungerer eller skal fungere. Ikke mobbing, rimelig med pauser og tilretteleggelse på for at arbeidsplassen kan fungere godt. Så selve, det er arbeidsplassen som sådan, uansett hvem som er der. Men så kommer det en forskrift om utførelse av arbeid, bruk av verneutstyret. Det er ikke bare at beskyttelseutstyret skal være der, det er her, men bruk av verneutstyr. Her ser du forskrift om utførelse av arbeidet. Og det er jo en forskrift som i særlig grad retter seg mot arbeidstakeren. Han må få opplæring i hvordan han skal bruke utstyret. På sykehuset har vi masse teknisk utstyr av avansert karakter, og de enkelte som settes i posisjon, de må altså ha utdanning eller kursing for klare ordninger for, som sikrer at de kan bruke utstyret på en riktig måte. Vi har en forskrift om grenseverdier. Og i mange produksjonsbedrifter så er jo ikke dette så veldig aktuelt, men med avanserte produksjoner, med gift, kjemikalier, forurensning av forskjellige karakter, så er jo nødvendig at man har noen tiltaksverdier og grenseverdier for fysiske og kjemiske faktorer. Da. Så der kan man lese seg fram til hva er akseptabelt. Det er mulig at det der, nei det er ikke der det står noe om støynivå. Men altså man kan tenke seg, for brannvesen må jo dette være aktuelt. Fordi at det er klart at dere er jo ofte inne i posisjoner hvor dere møter et sånt miljø nå. Ja? Ja, vi har sånn tiltakskort og opplysningskort om hvert enkelt stoff da som finnes. Ja. Og da står det noen administrativ norm og sånn, og hva vi kan utsette oss selv for, hvis vi er... Når du sier tiltakskort, det har jeg lurt litt på. Det, du er på brandvakta, du har vakt i natt. Så går alarmen, det sklir ned i røret, jeg går ut for det fremdeles. Det er ikke bare på tegnefilm, har ikke rør. Ok, men det går inn i bilene. Det tiltakskortet du snakker om, hvor tilgjengelig er det? Er det noe på uniformen, er det noe i bilen, er det noe som du lett kan sjekke? Ja, vi har en perm da. Som vi har inne der. Og så nå i 2014 så finnes det appa, jeg har det på mobilen min og sånne ting. Ja. Så der sitter på ferga og så ser jeg UN-nummer og fare-nummer og sånn. Så ja. Kan jeg bare gå inn og sjekke og vet hvor stoff det er. Ok, så hvis dere får en bil om en kollisjon med en tankbil inne på Løkkemyra, ja. Så kan du rykke ut og du kan se det i bilen, ja. At her er det, ups.
viktig. Hvis ikke, så kan jeg ringe til 110, eller jeg har jo samband med 110, ja. Og da har de inflammasjoner om det. Her ser vi, dette er jo et tema som ligger inn under tiltaks- og maksgrenseverdi. Ja, så er det altså virksomheten i sentrum. En forskrift retter seg mot produsenter, importører, forhandlere, utleier og så videre. I stedet for at før så hadde vi et system hvor det var et egne forskrifter for nesten hver nisje. Forskrift om konstruksjon, utforming og fremstilling av teknisk innretning som ikke dekkes av forskrifter om maskiner. Det er noe som heter produksjonsbedrifter, talge, møbelfabrikk og så videre. De er vel først nedlagt, er det ikke det? Ok. Men har tilsvarende. Gjøko i Torvika er en malingsfabrikk. Det er klart at der har de betydelig kjemikaliebruk. Og det er en bedrift som vil komme inn under produsentforskriften. En forskrift omfatter ikke direkte HMS-krav, men kan berøre enkelte virksomheter gjennom fastsatte gebyrer og vilkår og så videre. Ja, det må jeg si var litt uoversiktlig. Åja, riktig. Det er riktig. Det er en overskrift for hva som kommer her, ja. Forskrift om administrative ordninger på Arbeidstilsynets område. Det er en forskrift på hvordan Arbeidstilsynet kan agere overfor, som vi skulle egentlig hatt siste time, overfor en aktør som ikke gjør tilfredsstillende kravene. Her ser du, meningen var å gå fra et fragmentert regelverk basert på krav til særskilte forlige spesifikke næringer til et mer helhetlig regelverk. Det er altså hele meningen, og det skal altså bidra til at folk blir mer opptatt på ut fra de generelle kravene, og så kan gå ned i det spesielle. Og da har jeg touchet et annet prinsipp som er viktig, nyttig for de som leser studiestoff. Og det er ganske enkelt fra det generelle til det spesielle. Husk de ordene. Fra det generelle til det spesielle. Fra det generelle til det spesielle. Og hvis dere tenker tilbake på når jeg snakket om lovgivning, så skal alle forskrifter være innenfor. Hvis du setter krumkakehus opp på hverandre, med spissen opp, så vil du si at alt faller innenfor den som er over. Og slik er det i jussystemet. Og hvis du har en generell regel, i dette tilfellet i dag, så er vi opptatt av et forsvarlig arbeidsmiljø, så skal du altså tolke reglene slik at du tar hensyn til det generelle ambisjonen, og så går du for den løsningen i det spesielle tilfellet som understøtter den generelle ambisjonen. Fra det generelle til det spesielle. I tolkningsprinsipp. Ja. For å bli kjent med nye forskriften og systematikken kan et tips være å bruke innholdsfortegnelsen i forskriften aktivt. Det er jo sånn som man lærer på dette kurset går ut for nå. Og så vil vi si litt om vi starter en ny produksjonsbedrift i Angvika, kan vi si. Før aktiviteten starter og mens den pågår, stilles det krav til medvirkning. Medvirkning, risikovurdering, opplæring, informasjon, planlegging og tilrettelegging. Altså organisere ledelse og medvirkning. Hvordan få arbeidstakerrepresentantene og ledelsen involvert i det arbeid som systematisk skal sikre et forsvarlig arbeidsliv? Så har man da krav til selve konkret, så må man da gå på hvordan arbeidsplassen skal se ut i Angvika. Hvordan skal bygges. Og så stiller vi da, altså, nå repeterer vi jo, nå
nå må vi bli stilt opp for krav på hvordan jobben skal gjøres. Skal videre. Det altså selve systematikken. Her tar vi arbeidsplan. Her har vi fått en ny støyende maskin. I dette eksempelet så har vi da fått på bedriften en ny støyende maskin. Hva sier regelverket om dette? Første steg er å ta for seg forskrift om organisering. Når vi får en ny bedriftsinvestering på nye maskiner, det støyer ikke nok. Vi må se hvem som har ansvaret for ledelse av arbeidet og organisering. Medvirkning. Her får man oversikt over medvirkningsbestemmelser og de gjennomgående krav til risikovurdering før man kjøper maskinen. Eller i det man får den inn døra, så må i hvert fall noen sette seg ned og si hva er risiko med denne maskinen. Får vi hørselsskade, eller klipper vi av fingrene, eller hva gjør vi? Opplæring, informasjon, krav til planlegging om tilrettelegging av og bruk av personlig verneutstyr. Dette er common sense. Det kan koke ned, det er jo regnspikket fornuft. Ja, når vi har bestemt oss for dette, i denne posisjonen, så må vi ha sett på, ja, her må vi ha rom, vi må ha isolasjon, vi må ha lufting, vi må ha det ene og det andre, gode lysforhold, og så videre. I arbeidsforskriftene finnes det en egen bestemmelse om støy og vibrasjoner. Og jeg vil tippe, det er mulig at det her også står en decibelgrense, det vet jeg ikke. Har ikke sjekket. Her er det krav til arbeidsplanen som skal være slik beskyttet på støy og vibrasjon på en slik måte at ikke overvåkenheten svekkes, og så står det, og samtale vanskeliggjøres. Det er jo slik i arbeidslivet at å stå med totalt lydtett med en maskin og ikke ha kommunikasjon med de som står ved siden av, det fremstår som veldig vanskelig og enerverende i lang tid. Så man må jo tenke på at man skal trives på jobben, ha det godt på jobben. I den forstand at man må kunne gi vedkommende signal eller på annen måte at nå må du komme hit, eller nei, ikke gjør det sånn, og så videre. Du må jo kunne kommunisere. Du kan ikke leve i en isolert celle og der være avskjermet fra samtalen med andre. Det er i hvert fall vanskelig å tenke seg. Ja. Det er rett å undersøke noen krav til beskyttelse ved utføring av arbeid, for eksempel bruk av personlig verneutstyr. Er vi hørselsvern, naturligvis, hvis det er aktuelt. Det kan være sikkert innmonterte støydempingsmidler, det kan være gummimatter i veggene eller forskjellige ting. Men man må vurdere ut fra forskriften, bestemmelse om støy, krav til tiltak og støy, bruk av personlig verneutstyr. Her stilles det krav om eksempelvis risikovurdering, og verksetter ikke nødvendig til på grunn av de helse- og sikkerhetsrisiko som fremkommer ved bruk av personlig verneutstyr. Og hvis man da har fått systematisk lagt opp til at det skal brukes verneutstyr, og så bruker man ikke verneutstyr, det er først og fremst i de tilfellene neglisjerende bruk eller ikke bruk av tildelt opplært verneutstyr. Der er det et praktisk tilfelle med å komme reaktive hvis de nekter plent å bruke det, med reaksjoner på høyre side. Her. Altså, vi har jo ledelse, instrumentbruk, hva er resultatet, hva er avviket, og så ser man på høyre side hva er reaktive tiltak for å tvinge vedkommende til korrigert atferd. Ledelse skal påvirke atferd. I siste instans, hvis vi ikke får adferden til å gjennomføres, så må det settes inn korrigerende virkemidler. Det kan være tvang, altså for en bedrift, som vi arbeidstilsynet kommer tilbake til. Det kan være straff. Ja, til slutt av virksomheten går til forskrift om tiltaks- og grenseverdier, hvor det er satt grenser for hvor mye støy. Her kommer decibelbestemmelsen helt sikkert inn.
Og så nye forskriftene, så det da satt opp en veiledning for hvordan man kan bruke veiledningen. Og det altså særlig til bruk for AMU og verneombudet. Jeg gjentar det, verneombudet til plass. Nye forskriftsstruktur, de nå på kursen som har gått det siste året, så har de da fått orientering om denne forskrifts, om regulering av forskriftsstrukturen. Og for å lettere finne fram, og så har de helt sikkert funnet fram til relevante eksempler på selve konkret forskriftsbruk. Hvor finner du krav som går, angår deg og dine? Innholdet i de nye forskriftene må du selvsagt ta med. Ja. Så kommer det en foil som viser skrekkens eksempel på hvordan det var før. Før så måtte man altså leite seg på kryss og tvers i forskjell, avhengig av hvilken om du var i en matproduksjonsbedrift eller om du var i en produksjonsbedrift for møbler, så hadde helt sikkert en egen forskrift for matproduksjon, kanskje med saltmat og en for ikke saltmat, altså det var voldsomt vel av forskrifter. Og det har man da gått bort ifra for man har systematisert eller gjort systematikken helt annerledes. Dette anbefaler jeg deg veldig sterkt, særlig du som er eller kommer i verneombud eller AMU-situasjonen. Det nå en veldig enkel, nettilrettelagt informasjon om forskriftsverket og bestemmelsene og hvordan man kan jobbe på denne måten. Det er lenker til forskrifter hos Lovdata. Jeg gjentar, Lovdata er oppdatert. En forskrift gitt i går. Den på Lovdata i dag, og helt sikkert innrykket på samme dag. Det en rekke kommentarer, arbeidsrettslige kommentarer til bestemmelsene. Det vil du finne i kommentarboksen. Lenk til hvor du kan bestille forskrifter med kommentarer, særlig aktuelt for bedriftsledelse og AMU og verneombud igjen. Og vi har en egen veiledning, som også er forskriftsspeilene. Og endelig en overskrift over alle forskrifter som ble opphevet 1. januar 2013. Så en guide. Løft for systematisk arbeid. Derfor har du utviklet digitalt læringsverktøy. Og for artighets skyld så klikket jeg meg inn på den i går, skal ikke gjenta det. Men jeg kan si såpass mye, jeg synes den var meget god. Meget god. Enkel og innføring hva arbeidsmiljøet skal være, matnyttig. Men ikke så mye at det skremmer. Det forenklet. Målgruppen er først og fremst mellom de små og mellomstore virksomhetene, arbeidsgiver, arbeidstaker og verneombud. Ja, hvordan kommer man i gang? Medvirkning, risikovurdering, opplæring og informasjon, utforming av arbeidsplassen og utførelse av arbeid. Og, ja. Så velger de en oppfunn. De materielle reglene, krav, hensyn, prinsippene som vi hadde før, de beholdt. Men det presentasjonsformen som gjort annerledes. For at det skal være mer brukervennlig. Det hele dette prosjektet gikk på det. Først og fremst strukturen som endret, og under utøvningen har vært viktig å gjøre de språklige. Det derfor ikke tatt sikte på nye reguleringsbehov eller materielle endringer. Gjeldende forskrifter, hvor de naturlig hører inn. Og bestemmelsen som regulerer samme forhold slått sammen. Det vil vi oppleve når vi produserer masse forskrifter, så vil det ofte være overlappende. Og en sånn overlapping skaper ofte tvil. Ja, skal vi nå hjemle det i den forskriften, denne forskriften, så det ikke ofte sammenfall i begrepsbruken. Så det er høy risikovirksomhet å produsere regler. Noen få materielle endringer gjort. Ja. Sånn det, noen som følger at bestemmelsen foreldet, og her betyr det at det har gått ut på dato, i stedet for rettslig foreldet. Eller at endringene ansett hensiktsmessig for å kunne tilpasse den nye strukturen. Endringene
som følge av arbeidsmiljøet om 2005, den som hadde i første time. Lovspeil. Takk for meg, sa han, min godt bekjente. Og det kan jeg jo si. Jeg kunne ikke gjort dette mer systematisk og bedre i hvert fall. Poenget er at dette er ikke stoff som er lett å selge. Da. Det er jo ikke det. Derfor verneombudet, når man har en intern kurs, de går seg 40 timer, og da får de, tar de med seg, de får jo forskriftene i trykt eksemplar, og så bruker man eksempler på å lære folk opp i dette. Men det kan vi jo egentlig ikke gjøre her. Men dere skal få kjennskap til hovedelementene og godt innblikk i HMS-regimet og hovedelementene i regelverket og hvordan ting virker. Altså, vi har det arbeidsmiljøloven som er morloven, og den alt HMS-arbeid er forankret i, den har det første time. Så tok vi nå gjennom forskriftsverket, hvordan dette er systematisert, og trekker ut noen eksempler for hvordan særlig verneombud og AMU kan bruke det, og som dere må ha kjennskap til som studenter. Og så skal vi se neste time på det reaktive system. For, jeg gjentar, en regel er til et instrument for at lederen skal påvirke adferd. Og hvis vi ikke klarer gjennom regelverkproduksjon som er så omfattende, bruker så mye årsverk på det i Norge, hvis ikke vi får til et forsvarlig arbeidsliv, ja, ok, det er mye av dette spilt melk. Så skal vi se på hvilke instrumenter som brukes med tilsyn og så videre. Det skal vi se på i siste time. Det er rart med det, når jeg holdt på noen timer, jeg ble så sliten, jeg. Ja. Og dette er jo ikke noe sånn stoff som vi tror er. Er det spørsmål om denne delen av dette her? Da har vi ferdig med ikke noe mer forskrifter og lover. Ja, ja, lover. Jeg kommer vel kanskje til å gi noen referanse til noen lover da, kanskje. Men jeg synes at dette er en vanskelig del i studiet, fordi det er så vanskelig å presentere. Du gjør en god jobb. Gjør det? Ja, absolutt. Du mener at du... Hvis det ikke er sånn. Ja, nei, men det er ikke så helt enkelt. Jeg har hørt mange som har vært på HMS-kurs. Og det er klart at du kan få mye utbytte av 40 timer, men det å få inn en enkel forståelse av hva regelverket, hvorfor vi har det, og hovedelementene, og klarer dere bare å huske på det at det meste av dette er common sense. Det er så fornuftig. Trekk parallellen til kommunene. De fikk nytt sivil beskyttelseslov. Det kommunen skal gjøre, de skal kartlegge hva er det som er risikoelementene i vår virksomhet. Og vi skal sette noen på jobben for å finne ut det. Skal de lage seg en plan. Det er akkurat det samme som iskremfabrikken skal gjøre. De skal i det vårt bedriftsansvar, i fellesskap, ansatte i arbeidsgiver, men med regiansvar for arbeidsgiveren. Vi skal se hva er det innenfor vårt salgsapparat, transportordninger, produksjon og maskiner. Og så har vi fått noen fra, Afrika som er her og jobber, og de skal også integreres. Noen som er hørselsvekket og så videre, litt flere enn meg. Og så skal de også ivaretas. Det er egentlig det som common sense. Men i dette kurset skal dere da bare være klar hvilke instrumenter er det som er brukt. Og det er altså tatt utgangspunkt i loven fordi det er statens apparat som har bestemt at vi skal ha et forsvarlig arbeidsmiljø i Norge. Kom igjen! Ja, akkurat arbeidsgiveransvar og arbeidstakers medansvar. Ja. Det er faktisk ikke så kjent for arbeidstakere. At for eksempel det er en sykemelding, det er med egen melding, og du skal jo kunne svare ut om den her, om det har noe med jobben din å gjøre, om du eventuelt blir syk. Altså, du må kunne svare en arbeidsgiver. Ja. Hva er det som gjør at du, er det jobben som gjør at du har blitt syk, eller sant? Ja, akkurat. Så det er veldig, det er mer synlig, mer ansvar nå for en arbeidstaker, at du må svare ut, er det her, altså, ikke sant?
Du må sannsynliggjøre, eller visualisere, du må synliggjøre. Ja. Akkurat. Og det tenker du, det har kanskje ikke vært så vanlig, eller det er ikke, det ligger ikke på arbeidstakersiden som en forståelse? Nei, de sliter litt med det enda. Ikke sant? At de forstår ikke at hvis du skal få en forbedring i ditt arbeidsmiljø, ja. Så må du kanskje fortelle da, hvordan du har det hvis du blir forbedret med din jobb, eller? Nettopp. Du kan ikke forvente at det blir bedre hvis du ikke sier det. Nei. Og der ligger det kanskje en pedagogisk utfordring i arbeidslivet. Generelt. Og da kommer jeg på det spørsmålet igjen at det må vel kanskje være særlig problematisk i forhold til nye arbeidstaker som kommer fra en annen kultur. Jeg vil gå ut fra at hvis du får en somalisk kvinne inn på en arbeidsplass, og så sier du til henne som en kollega, ja, men du må forklare for verneombudet og ledelsen at når du ikke kommer på jobb her, eller du føler deg dårlig, så har det sammenheng. For det er klart, en sånn det blir jo lett en anklage mot bedriften, og da kan man få reaksjoner i arbeidsmiljøet, og han tåler ikke å være her. Altså, det er mange, jeg ser det, Ja, nei, det er en utfordring. Absolutt. Jeg går ut fra at hvis jeg kom fra Norge og skulle jobbe i Afrika, så vil jeg være relativt forsiktig med å antyde at når jeg nå føler meg elendig, så er det fordi at det er ikke toalettforhold her, og jeg må springe ut i bussen. Da blir jeg sikkert, nei, hva finner andre som kan jo gå i bussen da? Kom igjen! Jeg synes i hvert fall det er spenstig det her med at du faktisk skal... Utenfor å si loven at du skal være i bedre helse etter at du er ferdig med jobben. Ja, jeg tenkte også på den. Jeg synes det er en kjempestilig ambisjon. Vi har en sånn HMS-ansvarlig hos oss, og han flirer når han skal snakke med ledelsen og sier at ok, hva skal vi gjøre nå for at folk skal være i bedre form når de er ferdig med jobben? Ja, jeg stusset også på den på min egen, altså jeg skvatt da. Den er virkelig spenstig, for den utfordrer jo... arbeidsgiver eller arbeidsmiljø. Miljø, ja. Ja, det gjør det. Klart at arbeidstakere også har en plikt her til å følge opp de tiltakene som gjøres for at de skal være ved en bedre helse. Ja. Og det er klart det er mange som sikkert har tilbud om frukt og grønt og muligheter for trening og generelt fordring å bruke trakt i stedet for heis og alt det der. Så. Men det er klart arbeidstakeren er jo pliktig til å være med på det her, og gjøre sitt for at de oppnår de målene. Men den bestemmelsen, eller den formuleringen, den har vel kanskje en særlig appell til de situasjoner. Du er sykemeldt. Du jobber på sykehuset. Og så... Altså, det er vel forsøk på å få sykemeldingsperioden så kort som mulig. Hvis du da kommer inn, tilbake til jobb, du er kanskje ikke 100% restituert, men hvis du nå kommer inn, så kan du få tilpasset arbeidsoppgaver, og du kan også være med på opplegg, stimuleres til opplegg for at du får en kortere fraværsperiode, men du kan altså da stige ukene fremover til å bli enda bedre form. Jeg vet ikke, ja. Den siden der, men jeg stusset på formuleringen, jeg også. At du skal plages i arbeidslivet, og deretter så skal du gå ut i bedre form. Nei, men jeg synes at temaet, altså HMS, det er på mange måter det er ganske utfordrende, det er mange vanskelige temaer der. Fordi at vi har jo ikke et arbeidsliv, vi har så et veldig forskjellig artet arbeidsliv, vi har forskjellig artet, skal vi si, status i arbeidsstokken. Altså folk er jo veldig forskjellige, det er noen som er... stresset og noen som er veldig robuste på det psykiske plan og vi har unge og gamle og så videre. Så myndighetene, jeg er enig med deg, det er at myndigheten synes å ha veldig høye ambisjoner både om befolkningens sunnhet og velvære, men det gjelder også da i arbeidslivet. Vi har det. Ja, men det er veldig hyggelig å høre at et sånt 2-3 timer om dette kunne jo blitt noe forferdelig greier. Altså, jeg synes at dette er en vanskelig del av studiet. Jeg kan si, vi tar en pause, men forrige gang, så hadde vi en egen bolk, altså et eget fag, som gikk på lover og regler i
i beredskapsarbeidet. Og det sa dette skjønner jeg egentlig ikke. For det veldig vanskelig å snakke om sivilforsvaret, kommunen og politiet uten å ta med i den settingen. Hva lovgrunnlaget? Så i år så har vi da gjort det slik at høyskolen har bestemt seg, ikke fordi jeg sa noe om det, at det bedre å ta lovarbeidet som en integrert del av det generelle tema. Altså for eksempel om fylkesmannen. Jeg vet ikke om en beredskapsleder som skulle komme her og holde en forelesning om fylkesmannens rolle hvis du ikke tar utgangspunkt i det regelverket som er tillagt fylkesmannen eller reguleringen. Det må jeg si. Og i denne sekvensen her, hvor vi har altså HMS som en del av det, vi har vinklet ut 2-3 timer på det, men det er klart vi kommer jo inn i prinsippene som går på systematisk arbeid. Se på hva som er risiko, gjøre tiltak, ha tilsyn. Det er jo de samme prinsippene vi har i kommunens beredskapsrolle. Så jeg tror dette er en bedre måte å løse på, selv om for foreleseren er litt tungt, eller risiko for sånn søndusene. Dere, nå er det pause til kvart på 11.